Noen ganger i livet så skjer det revolusjonerende ting. Og for oss her i Bilpleiekongen så betyr det ofte produktlansering av store, flotte produkter. Dette her, dere, det er skikkelig store, flotte produkter. Dette er Big Boy. En tommelfingerregel som vi har her hos Bilpleiekongen, det er så skånsomt som overhodet mulig. Og i bilvask så behandler det veldig ofte om å redusere friksjon mot lakken din og mot overflaten du vasker. Redusert friksjon reduserer faren for riper og slitasje på bilen din. Og dette har vi fått grei kontroll på. Vi vasker som regel bilen med en skånsom mikrofiber vaskemitt, kombinert med en god såpe som gir god glid og reduserer friksjon. Men så kommer det aller viktigste i enhver bilvask, og det er å tørke bilen til slutt. Det er nemlig utrolig viktig å få bilen helt tørr etter vi vasker den. Det sitter kalk og andre elementer igjen i vannet, som gjør at vannet kan sette stygge merker hvis det får lov å tørke inn i lakken. Og vi har utviklet kjempegode tørkehåndklær som reduserer friksjon og tørker bilen skånsomt. Men faremomentet vil alltid være der. Faremomentet ved å bruke tørkehåndklær er friksjon mot lakk. Du kan få riper og slitasje også ved bruk av tørkehåndklær. Du, her har jeg løsningen. Dette er Big Boy lufttørkere til bil. Og luft, det er den aller beste måten du kan tørke bil på. Hvorfor? Det er null berøring, du blåser av vannet av kjøretøyet ditt, og du får også tørka bilen mye, mye bedre, for du får ut vann ut av dørhåndtak, ut av speiler, ut av steder hvor håndkleet ditt ikke kommer til. Men luft er ikke nødvendigvis en revolusjonerende måte å tørke bil på, men Big Boy gjør det til en revolusjonerende måte å tørke bil på. Hvorfor? Big Boy tørker ved bruk av varm luft. Den varme luften den sørger for at vannet fordamper mye raskere og får ikke tid til å binde seg til lakken. Hvor andre lufttørkere bare dytter vannet ned over lakken og ofte samler seg opp et annet sted, for eksempel under døra eller inni døra, så vil Big Boy påføre varme slik at vannet fordamper samtidig. Og så tenker du kanskje at hvorfor kan jeg ikke bruke en løvblåser eller trykkluft til å tørke bilen med? Nei, fordi at den lufta er ikke filtrert. Og Big Boy, de har en helt unik måte å filtrere lufta på, så du er sikker på at lufta som kommer ut av enden her, den er helt, helt fri for støv og andre partikler. Og hva betyr det? Jo, en skånsom og 100% sikker måte å tørke lakken din på. Dette produktet er rett og slett revolusjonerende. Dette er fantastisk. Det må alle sammen som vasker bil ha stående hjemme i garasjen. Big Boy. Vel, det her premiummaskiner. Det er det aller beste du får innen lufttørking til bil. Serien begynner på minstemann Big Boy Buddy. Men la deg ikke lure av størrelsen på denne maskina. Den har en kraftig motor på 1000 watt og leverer en luft som er 25 grader over omgivelsestemperaturen. Den har to innstillinger på lufthastighet. 220 km i timen på den raskeste og 72 på den minste. Dette er den perfekte maskina for deg som ønsker å ha med skånsom tørk på tur. Neste maskin ut i serien er Big Boy Mini. Og Mini, det er et ironisk navn, for denne maskinen har en motor på hele 3000 watt. Også unikt med Big Boy Mini er at den har tre temperaturinnstillinger, 15, 25 og 45 grader over omgivelsestemperatur. I tillegg så har den en trinnløs justering av viftehastighet fra 72 til 220 km i timen. Big Boy Mini er også en modell som kommer med en slange. En slange som utvider seg når du setter på luft. Du får også en rekke utstyr til Big Boy Mini som veggfeste og som hjuldolly. Med veggfeste kan maskina henge trygt på veggen mens du går rundt bilen og tørker den. Og med hjuldolly så følger maskina trygt etter deg når du går rundt og tørker. Vi har også lengre slanger tilgjengelig til Big Boy Mini. Hvis du har en stor garasje og ønsker å ha Big Boy Mini hengende på veggen, så kan det være greit med litt ekstra lengde på slangen.
Storebror i serien til Big Boy, det Big Boy Pro. En maskin med to motorer på 1600 watt hver seg. Det betyr 3200 watt, og på full styrke så leverer denne 288 km i timen med lufttrykk. Det betyr at du tørker bilen din opp til 80% raskere enn ved tradisjonelt tørkehåndkle. Denne har selvfølgelig også varmluft og leverer 20 grader over omgivelsestemperatur. Godt filtrert luft, slik som Big Boy kjent for, slik at lufta som kommer ut av endestykket helt trygg å bruke på bilen din. Helt ren, ingen partikler. Big Boy Pro den kommer allerede med hjuldolly under, så det her det hjul du kan dra med deg maskinen etter på gulvet. Men det finnes også veggfeste som tilbehør til denne maskinen hvis du vil ha den hengende på veggen. Og vi kan levere maskinen med 9 meter slange i stedet for, så du har en slange som rekker rundt hele bilen hvis maskinen henger på veggen. Vi har selvfølgelig også reservefilter til alle disse maskinene. Dette Big Boy-serien, verdens beste maskiner å tørke bilen din med. Og for deg som har en garasje eller glad i å vaske bilen din, egentlig bare glad i bilen din i det hele tatt, så skal du ha en Big Boy i sortimentet ditt. Dette maskinene som gjør at du tørker bilen utrolig skånsomt. Dette noe alle burde ha stående.